Her har vi en av våre sjeldneste sorter. Det er rhododendron platypodium som ble oppdaget omkring 1900 av en tysk ekspedisjon og ble beskrevet av en tysk botaniker. Og så ble den bortglemt. Inntil den ble gjenoppdaget av, jeg tror det var Cox, på et fjell i Sichuan-provinsen, som er det eneste stedet hvor den er kjent ifra. Den heter rhododendron platypodium fordi den har sånne flate bladstilker som har vinget kant. Og det er en alldeles praktfull plante. Og den virker å være helt hårfør, men den er vanskelig å få tak på, for den er så sjelden. Og så har den en nær slektning som finnes mye lenger syd i Kina, som vokser på høye fjell. Det er denne flate som vokser, legger seg utover her. Så har en helt annen vokseform og ikke har vinget kant på bladene. Men den har også ganske store blomster. Det er juefengense. Som noen, disse to regnes iblant som samme art. Det tror jeg må være feil. Det er ingen mellomformer. Og det er det eneste vi har. Juefengense finnes på noen fjell langt i Guangzhou-provinsen. Den heter vist Guangzhou nå, i det virkelig sydlige Kina, og burde ikke kunne vokse her. Men den er blitt veldig populær, og de har gjort mye nye hybrider av den der lave, som vi ikke har fått tak på.